God natt, Brillebjørn. Dette er Brillebjørn. Nå er det leggetid. Brillebjørn har badet. Han har pusset tennene helt selv. Mamma har lest bok på senga. Nå skal Brillebjørn sove. God natt, Brillebjørn, sier mamma. Sov godt, Brillebjørn, sier mor. Men det er kjempekjedelig å sove. Brillebjørn vil bare rulle og tulle, og bykse og banke og brase. Au! Å, Brillebjørnen min, sier mor. Hei, hva gjør dere egentlig? Spør Brillebjørn. Mor, kan du synge for meg? Mor synger. Lille bjørn, lille skatt. Du må sove, det er natt. Krøll deg sammen som en katt. Alle dyr vi kjenner sover. Månen lyser over oss. Brillebjørn let att øynene. Det hjelper ingenting. Mamma! Mamma kjem. Du må også synge nattasang, sier Brillebjørn. Ellers får jeg ikke sove. Men mamma sier, nei, nå er det natta, Brillebjørn. Da må Brillebjørn synge selv. Han synger høyere og høyere. Kanskje det hjelper å danse en nattadans til? Heisan! Det er slitsomt å danse. Mor, jeg er tørst. Mor kommer vatten. Skal du tisse også? Spør hun. Men Brillebjørn må ikke tisse. Eller vent litt. Brillebjørn, sier mamma. Er du fremleis våken? Jeg må på do, så jeg ikke tisser i senga, sier Brillebjørn. Men så må du legge deg, sier mamma. Jeg har glemt hvordan jeg gjør det, sier Brillebjørn. Mamma viser. Sånn, sier hun. Og så må du late att øynene. Mamma let att øynene. Og så en nattasang, sier Brillebjørn. Men mamma har begynt å snorke. Brillebjørn er våken. Hvor ble mamma av? Lurer mor på. Jeg har lagt mamma, sier Brillebjørn. Senga mi er opptatt. Akkurat, sier mor. Det er vel best at du sover her hos meg, da. God natt, Brillebjørn. God natt, mor. God natt, Brillebjørn. Skrevet av Ida Jackson. Illustrert av Jens A. Larsen Aas. Lest av Ida Meland.